skal komme med litt kjapp informasjon. Vi er i Levanger, og vi skal besøke en kar som heter Rolf, og han samler på penner. Det gjør han absolutt. Han har et velv i kjelleren sin fullt av penner. Det som er med han er Rolf, vet du. Vi har bare en postboksadresse på han, så vi vet ikke... It's extremely exciting. Hva er det han i stedet på? Ja, så har han postboksen sin ingenting med. Vi har bare postboksen, vi har ikke adressen. Men så er det telefonnummeret på han her. Nå var du grei. Hei, er dette Rolf fra SM? Hallo? Vi er nå midt i Levanger utenfor rådhuset. Så lurer vi veldig på hvor du bor. Nord 7-1-2. Er det der du bor? Nord før? Jeg skjønner ikke det. Nord fy? Ja, men vet du hva? Vi har sånn GPS, så hvis vi bare får adressen din... Ja, det er fint. Den på høytaler, da. Han skal ut og se hva adressen er. Nord, syd, ja. Veien. Syd. S-Y-D. Hva? Nord. Ja. Fin. Fin? Jeg skjønner ikke det siste. Kan du stave... Veien. Kan du stave det siste etter nord? Nord. S. Ja. I. Hæ? I. E. Det er vegen til slutt, og det er Norsjø-vegen. Ja, så det er, ja. Men vi tar og kjører til Norsjø-vegen. Ja. Ok, vi er der om to sekunder. Hei! Du er så etablert å ikke vite hvem han bor. Det er sykt, det er ingen her som har nummer. Du, det er ikke på nedsiden her, da. Det her er det, vet du. Det er ikke min idé at vi går her, men... Yes-a! Vi må hoppe over her, for han har lagt gress. Hyggelig. Bård heter jeg. Rolf. Rolf heter du. Ja. Vegard. Hyggelig. Ja. Det var stunt... stunt-hopping. No, men du likte ikke å si Nordsjøveien. Det har ikke du sagt så mange ganger før. Nei, jeg har ikke gjort det. Det var bare litt sånn ulogisk veinavn og vanskelig å høre på telefonen. Er det lenge siden du har flyttet hit? Nei, kanskje en par måneder. Par måneder? Ja. Ah, ok. Ja. Ja, men det kommer sikkert om en stund, da. Mm. Skal vi gå inn? Ja. Hvor mange penner har du totalt? Nå er det vel en kirka, kanskje 30. 13.000 penner. 13.000 penner? Ja. Er du fornøyd med det, eller det, ja. Det blir aldri nok? Nei, det blir vel aldri nok, egentlig. Da. Men du, 13.004. Ja. Først så har vi denne her. Den fikk vi fra en som heter Erik på gaten. Erik Evensen. Vær så god. Han er her for Levanger. Vil du ha den, eller den? Liksom? Den er sånn vi i pennespråket kaller dusørpenn. Er det en dusørpenn, du? Ja. Hva betyr det? Det betyr at det ikke er logo på. Ok. Det blir samme som den her. Det blir ikke riktig. Det må være en logo. Ja, så dette er Boss. Det er Boss. Ja. Har vi pen nummer to. Den har vi fått fra Bente. Ja. På kommunerådhuset. Det er en helt syk dusør. Det er også en dusør. Ja. Men her har vi en liten luring. Nordlandia. Det var for Ågot og Ågot. Den er... Det er logopen. Ja. Vil du ha den? Ja. Yes. Se takk. Yeah. Det... Og så til slutt så har vi Big Horn Stickhouse. Ja, det også. Har du disse fra før? Nei, jeg har i hvert fall ikke denne her. Nei. Men denne her tror jeg kanskje... Nei, denne her er ny, tror jeg. Ganske ny. Men husker du alle 13 000? Ja, mestparten husker jeg. Så jeg bare plukker opp etterpå, det er ikke et problem. De er ganske like, da. Ja, det er mye sånn hvitt og så en logo. Ja. Kan jeg ta en liten test på deg? Ja. Ok. Ja, den klarer du ikke. Nei, tror jeg er norsk salgssentral. Det var gøy. Hva tror du? Nei, det er... Hvis jeg gjør det litt sånn. Det er byggmaker. Den har noe med avgjøsøyre, kanskje. Nei, men det var liksom dette du fikk å gå på, så jeg skjønner på en måte at du ikke klarte det, da. Nei, det er Trystbo, tror jeg. Proff. Odd Skjøll. Vestvik reklame.
Ja, men det kan godt hende, for det står GV-reklame. Ja, Gunnar Vestvik. Du må aldri glemme Gunnar. Ah, ok. Men du må jo bli lei. Blir du aldri lei? Nei. Nei. Det blir ikke det. Skal du aldri gi deg? Nei. Kjem så aldri til å gi meg, men jeg tror ikke jeg skal prøve å ta rekorden igjen, for det tror jeg blir vanskelig. Blir det? Var det slitsomt? Du hadde en sjanse, og du hadde bommet i mitt tre. Nei, jeg hadde to sjanser, faktisk. Var det andre ganger? Jeg prøvde to ganger å komme i Guinness rekordbok, men jeg ble mislykket begge. Kanskje lensmannen begynner å bli litt lei av å telle penner? Ja, han som tærte penner tror jeg aldri kan tære noe mer, så han døde han ute. Han det som er feil når du driver med en hobbit, at den plutselig kan utvide bære, ikke bære penne, men kanskje andre ting også i tillegg, da. Det er jo meg. Jeg mener jeg så en liten synder oppi her. Nei, den er ikke synder. Men! Kanskje vi bare nytter anledningen nå når vi er på Rick's Deck and the TV, ja. Og bare skaffe deg nye penner. Ja. Se om du ser inn, sånn. Ja. Skru på skjermen. Mm. Altså glimt i øynene, sånn at folk... Har du på glimt? Har vi på glimt nå? Ok. Hei. Til alle som sitter og ser på nå, som er med i et firma eller privat organisasjon, som på noen måte har produsert eller oppbevart penner, som kan være interessant for Rolf, og det er vel egentlig det meste som har logo på seg, eller som er litt interessante, Eller for å si det kortere, har du en pen, send den okay, til Rolf. Greit. Og adressen er, det må du si, Nordskive igjen. Postboks. Nordisk. Nei, nå tar vi postboksen. Ok, postboks. Postboks 141. Levanger. 7600 Levanger. Fikk du den? Hva du ønsker deg mest av alt i jul? Hva du ønsker meg mest? Nei, kjempe. Fin penn, kanskje?